vegne av Lillestrøm Sportsklubb så ønsker jeg dere hjertelig velkommen til Førersmiddag her på Åråsen. Det er andre gang vi prøver å lage et sånt arrangement som dette her, for det setter vi enormt stor pris på. Det er en glede for meg å ønske dere velkommen til dette førjulsarrangementet, hvor vi skal ha en hyggelig stund og få et avbrekk fra hverdagen. Her inne har vi vært og handlet gaver til alle barna, så hver eneste familie får med seg en pose med pakker til barna sine hjem. I tillegg så får de også gavekort for mat, sånn at de har mat i julen. Og barna får selvfølgelig en overraskelse av nissen og Gullik også under arrangementet senere. Oi. Her inne er det fotballrom, så her skal barna få lov å prøve å sparke litt fotball, og Kristoffer Tønnesen, spilleren vår, er blant annet en av de som skal være her og leke litt med barna i dag. Her har vi trekt på tegnepapir og lagt frem fargeblyanter, og også selvfølgelig noen ark, tilfelle noen har lyst til å ta med seg noen av de fine tingene de har laget, og kanskje gi bort til mamma eller pappa, eller noen de kjenner senere i dag. Her inne har vi fått hjelp av fotograf som har tilbudt seg å stille opp og ta bilde av barna eller familieportrett hvis de ønsker det. Og så har han også ordnet sånn at de har fått gavekort så de kan gå og printe ut bildene sine på CV. Nå står vi inne i salen. Her har vi dekket opp de 300 personer. Der blir det laget mat til alle nasjonaliteter. Kjempebuffé både til voksne, egen buffé til barna. Her kommer det også til å være kjempefin underholdning i kveld, så dette gleder vi oss kjempemasse til.